Vi har følget debatten på Vårt Lands debattsider, især i tråden. Hva er 22. juli et Israel-varsel fra Gud, trekker jeg følgende konklusjon. Det er ikke bare den muslimske verden som trenger en ny opplysningstid. Jeg visste jo at det lå der latent, det fundamentalistiske tankegodset. Det later imidlertid til å være mer utbredt enn jeg hadde trodd. Åndskampen er i gang mellom kristendommen og islam, men først og fremst mellom det religiøst doktrinære og det humanistisk sekulære.